Kjære nye sivilingeniørstudent ved NTNU. Mitt navn er Christian Seip. Jeg er koordinator for matematikk 1 denne høsten og har på vegne av alle faglærerne gleden av å ønske deg velkommen til matematikk 1. Du er kommet til NTNU for å bli sivilingeniør, og det innebærer blant annet at du skal få et solid teoretisk fundament, både som grunnlag for spesialiseringen i det ingeniørfaget du har valgt å studere, og for livslang læring. Det du lærer i matematikk 1, som er et av de viktigste grunnlagsfagene, er slitesterk kunnskap som aldri vil bli utdatert. Det fantastiske med matematikken er at den er generisk. Fundamentet er felles for alle ingeniørfag og naturvitenskapelige fag. Samme matematiske teknikk vil kunne anvendes på en lang rekke områder med helt ulike forbindelser til virkelighetens verden. Du vil snart oppdage at matematikk 1 omhandler temaer du kjenner fra før. Samtidig tror jeg du også vil merke at vi har en annen tilnærmingsmåte enn du kanskje er vant til, og at den kunnskapen du har vil kunne bli utfordret. Vi vil vektlegge grunnleggende forståelse. Jo dypere kunnskap du oppnår, jo mer slagkraftig verktøy vil matematikken bli for deg. Noe kunnskap må automatiseres, som for eksempel den lille multiplikasjonstabell, brøkregning eller de deriverte til funksjoner som x i nt og sinus x. Men min oppfordring er, søk forståelse og unngå pugg. Matematikk er et logisk byggverk, og jo mer du forstår av de grunnleggende byggeklossene og hvordan de passer sammen, jo lettere vil matematikken bli for deg. Lykke til med studiene!